Fy faen. Fy faen. Nå, hva har jeg på, liksom? Hva har jeg på? Å kjøre opp til Nordland for å fiske laks noe jeg har gjort hvert år nå de siste årene. I denne videoen så vil jeg vise og beskrive hvordan jeg tenker, planlegger og legger opp en uke med fiske, der målet å få besøkt og utforske flere spennende elver, fiske på plasser svært få kommer til, på grunn av at vi har med oss packraft. Vi skal bo i hustelt på bilen, rett med elva, og rett og slett leve livet denne uka. Ja, da vi på Nordlands turné. Men vi fortsatt i Trøndelag, så vi skal teste et nytt vassdrag på min del. Jomfrutur. Det blir deilig. Så, nei, nå skal vi teste Namsen. Grong og Fluesonen, Grong. Jeg har hørt om det valget tidligere på Nadrom podcast, så jeg har egentlig steintrua. Så jeg hørte det giftig, altså. Så når vi er i august, så prøver å lure en smålaks opp i Namsen. Det må være et mål. Persen min i Namsen foreløpig bygger kanskje 3 kilo. 3 kilo? Ja. Av de cirka 10 laks har jeg fått i Namsen i mitt liv. Det er ett mål, og det er å ta den nye Namsen-pers. Når jeg og Patrick begynte å planlegge denne turen her, så var tanken at vi skulle ha som mål å treffe på storlaks i slutten av august. Slutten av august kan være en spennende tid å jakte storlaks, på grunn av at fisk som er kommet opp tidlig på elva, kan fort begynne å bli aktiv igjen når det begynner å nærme seg høst. Jeg tror det er sikkert det står fisk her. Det renner bra. Ja. Djupøl, en del steiner oppe i innstrøyket her nå. Ikke dumt å tenke rifling over her, altså. I tillegg kommer det ofte en og annen stor, nygått hannlaks litt sent i sesongen. Den må vi jo prøve å sette. Namsen er kjent for å være en stor elv med årlige fangster og laks på over 20 kilo, og er selve lokomotivet innen lakseelv i Trøndelag. Største laks tatt i Namsen historisk er på hele 31,5 kilo, og det er jo helt spinnvilt. Fluesona Grong og Dun laksevall, det er et strekk på ca. 5000 meter, uten motfiske, og vi har både Namsen og deler av Sandøla. Namsen. Det er noe en plass jeg skulle ha vært kanskje litt tidligere og fisket. Men nå er jeg her. Nå er jeg her, altså. Og jeg og Patrick, vi er på tur. Vi skal være på tur nå en uke. Og shit, nå er vi her, altså. Fy søren. Nå skal Patrick starte å hitche. Men jeg hørte skralta for laksen i elva. Jeg tenkte derfor at jeg måtte ta med et lite dykk inn i fangstdatene i Namsen. I Namsen så har jeg hørt at det er veldig lav catch and release, og det kan jo faktisk tallene jo bekrefte. Ellers har jeg fra flere kilder hørt at laksbestanden i Namsen har skralta, og at det er alt for høyt uttak med stor laks i elva. For det er en stein 10 meter fremme med cirka. Ved første øyekast, når man ser på fangst i kilo, så ser det kanskje ikke så ille ut, med relativt stabilt snitt de siste 30 årene. Men det er flere ting man skal være obs på når man leser resultater. Og det ble et eksepsjonelt dårlig år til tross for gode fiskforhold. Det andre man skal ta med seg er at toppårene og bunnårene ser ut til å være lavere og lavere, og det er et dårlig tegn som bør få varsellampene til å lyse. Det er rimelig deilig at skygge på hølen da. Tropevarme, som det alltid er på fisketur. Rigget oss med en hitch på en ULS, så 14,9, 9,10. Jeg kunne nok med fordel av året byttet ut med en 12,9. Og så er vi en 13,9 som er rigget her da. Så kanskje passer best her nå i dag. Sveipe et vanlig først. Kjøre et vanlig sveip eller en rifling kanskje. Det ser veldig fint ut nedpå der da. Men vi får kanskje skal vente med å gå ned dit før sola går ned. Bare fiske av skyggen. Ja. Bare la det se fint ut, men en ting er at det er mulig at fisken der nede er tekt opp hit nå. Annen ting er at den som står der nede tror de er ski. Ellers er jeg blitt fortalt at ungfiskundersøkelsene har vist at noen av delene av elva produserer greit. Andre områder hvor man burde ha gode tall, der er jo ungfisken nesten fraværende. Ser man videre på vektdistribusjon i fangsttallene, så er resultatet her interessante.
For jeg hører jevnt og trutt at Namsen ikke er en storlakselv mer, som den en gang var, og at det er masse mer smålaks nå enn tidligere. Mulig jeg ser på en for kort tidsperiode, men jeg undres nå når tallene ikke er klarere. For jeg klarer ikke å se at det er mer smålaksandel nå enn tidligere. Du hadde fisket en gang tidligere? Ikke på øret her, nei. Ja, ok. Bare strekke Novo. Ja. Det er det som er jo på Namsentunet. Det var veldig fint, var ikke det? Det er jo kjempefint. Så Namsen som fluefiskeelv er jo veldig undervurdert. Det ble ikke fangst. Det ble ikke det også. Men ja, en utrolig fin plass der, altså. Så jeg er sikker på at jeg kommer til å fiske det igjen. Og legge ned noen timer til her på et senere tidspunkt. Så jeg er rimelig sikker på at det her kommer til å smelle også. Så nei, fantastisk flueplass. Hvis man liker å fiske med flue, så er det her plassen å være også. Etter mange timer med bilkjøring så er vi nå kommet frem til elv som heter Fysta. Det har vi rigget oss til. Det vi tror på trekk. Med trua, ja. Ja, Det er sterke trua. det er deilig. Nå har vi 2 kubikk mer enn siste her i august. Ja, vi har 2,8 kubikk eller noe sånt, så elva er bitte litt da. Dette er jo samme elv som vi fisket i juni i fjor, og da lå vi på 100 kubikk. Så, men det er bra med fisk her, og vi har vært her tidligere på enda lavere elv, og da smalt det bra altså. Så jeg tenker at nå er det meldt litt regn utover kvelden, så da plutselig, med det væromslaget, så tror jeg kanskje det kan bli bra. Elva har en anadrom strekning på 54 kilometer etter at man bygde laksetrappa i Forsmoforsen i 1887. Fysta ble i 2011 og 2012 rotenonbehandlet for den dødelige parasitten Gyrodactylus salaris, og det har i etterkant av behandlingen vært en gjenoppbyggingsprosess av laks- og sjøørretbestandene i elva. I denne perioden her så har man også stengt laksetrappa for å hindre at smittet fisk med G. salaris skal gå opp i øvre del av elva. Som man ser på fangstdataen, så har Fysta vært kjent for å ha en fantastisk sjøørretbestand. Og sjøørreten her, den har hatt en utrolig fin snittvekt, men etter gyrobehandlingen så droppet fangstene av sjøørret markant, til tross for at de siste årene har det vært åpent for fiske i elva. Laksen den her har kommet delvis tilbake, så det er den som er blitt hovedfokus til de fleste fiskerne som er i elva nå. Vi er jo som sagt i august på veldig lav vannføring. Dette gjør at vi tenker annerledes enn de vanlige måtene vi praktiserer fisk normalt. Laksen og sjøørreten er sky nå på lav vannføring, så derfor så velger vi å fokusere på de områdene i elva med mer turbulent vann på dagtid. For så å rette fokus og tid mot de mer rolige partiene på kvelden når det begynner å bli mer skumring, så vi får litt mer skjul og på den måten kunne komme nærmere fisken uten å skremme den. På grunn av turbulens i vannet så er det jo lettere å komme nær fisken, på grunn av at den er både vanskeligere for å oppdage bevegelse på land og støy fra fiskelina når den lander i elva. De områdene med mer overflateturbulens er jo de områdene hvor fisken ofte står nå på lav vannføring, for her finner den mer skjul. På siden eller framfor en stein, en grop eller under en busk i giftige plasser hvor man bør fiske nøye over. Begynner man å se nøyere på disse plassene her, vil man fort begynne å se at det står fisk her med det blotte øyet. Men det er jo mange fisk som så å si umulig å se fra overflata, så hvis man er 10 og er ny i elva, så bør man fiske av alle mulige områder hvor man tenker seg at det kan stå fisk. Her så har jeg oppdaget at det står en laks på siden av en stein. Den står slik til at det er perfekt å prøve nymfa. For jeg kan vade meg bort til han uten at han vil legge merke til meg hvis jeg beveger meg lavt nok. Til dette formålet her så bruker jeg eldre Guideline fluestang i 10 fot, klasse 6 som er rigget med en 12 fot tapert fluorkarbon fortom med en liten indikator for å regulere dybda i fiskenymfa. Den tynneste delen på fortom er på ca. 5 fot, og i dette tilfellet her så bruker jeg 0,28 fortom, på grunn av at fisken er mellom 5 og 7 kilo. Desto tynnere fortommen er, jo enklere er det å få nymfa ned. På god gang på nymfa, og mindre sjans for at de skremmer fisken med fortommen. Vi velger normalt en så lett nymfe som mulig for å få best mulig gange.
Den tynne fortommen gjør også at det er lettere nymfe synker bra. Siden jeg bruker en klasse 6 10-fot fluestang, så har den bra med flekk som gjør at det skal litt til for å slite fortommen, til tross for relativt tynn fortom på stor fisk. Nymfa den kaster jeg oppstrøms fisken og litt i forkant av fisken, før jeg så strammer delvis opp for å ha kontakt med indikatoren, som er plassert på en sånn måte at jeg kan regulere dybda jeg vil fiske på. Jeg prøver flere deadrift med nymfe i ulike varianter, og i tillegg så prøver jeg å gi flua oppdrift i forkant av fisken. Etter en stund, med flere kast uten reaksjon på fisken, så lar jeg fisken få hvile. Jeg ser 2 lakser, står bak på en stein her. Patrick kan teste ut, ser om man kan lure en. Han fisker med en hitch, så det kan fort smelle også. De ser ikke sånn veldig store ut, men laks. Vi fisker oss videre nedover, og her er det superspennende strekke nå på lav vannføring. Og der var søren med Patrick plutselig sving med en ørret som det var skikkelig fart i. Oi, for en heik baki der da. Hva som skjer da? Det er så skjøret det her da. Nå er det på sluttlinjen. Her kan det umulig gå da. Ser ut der da, kjent over. Det er tynn fortsatt der, så Det må jo være få noe, ja. Men jeg bruker strømmen til å ta på. Etter en heftig springetur, så var det nå straks middagstid. Og så var det bare å gjøre seg klar til skumringa og fiske i litt mer rolig områder av elva. Så etter en liten rave og middag, så var vi i gang. Åh, det er kult. Åh. Åh, blanke. Dra bra da. Hva han tok på? en knøttliten enkel krok med sølvkropp og svart vinge. Ja. 1 centimeter kanskje. Det er drøyt. Halv lengde, stanglengde. Bortom. Det var kjempe. Åh, sterk altså. Fy søren. Det er så nice. Ja, deilig. Yes! Ja. Se her, ja. Sitter ikke godt. Sitter jo ikke det. Der for nå. Der kom den. Oi. Rått. Ja, det er riktig. Anlaks. God anlags. Litt farge. Ikke vært veldig lenge i elva. Oi. Kjapp sånn her. Den var sjukt sterk. Ja. Myktig sterk fisk. Vi er i gang. Og det gikk ikke mange minutter etter, så var jeg på kjøret selv. Fy faen, han er stor.
Deilig. Fy faen. Så lite vatten. Fy søren så han dro. Det er sjukt. Det er lille, så lite vatten. Det er helt sykt. Det er så rått, det fisker opp litt. Det går nok å få store fisker ut der, altså. Nei, det er så kult. Ja da! Yes! Grattis! Thank you. Søren som hoppa. Ja, gæren han der. Crazy fra start, ass. Ja. To raske.